Alright, god morgen, god dag og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er jeg tilbake med enda mer Clash Royale på kanalen. Jeg fikk så utrolig mange bra tilbakemeldinger på forrige video som jeg la ut, så det setter jeg stor pris på, og gjerne legge en like eller en kommentar om du ønsker mer Clash Royale på kanalen. Det blir jeg i alle fall jeg kjempeglad for. Så vi er inne på Clash Royale her, skal vi se her nå. Der vet du, vi er tilbake på Arena 3, siden jeg er så ufattelig dårlig. Jeg har 987 pokaler. Jeg har lyst til å komme tilbake til 1100 til Arena 4. For der var jeg i forrige video, så dekket mitt har jeg gjort noen endringer på. Jeg har piler, jeg har han her dragungen, lakeian, spinnissa, kjempa, slettarmé, heks og barbara. Så jeg tenker vi bare tar og kjører på med en kamp. Og er du en person som er veldig svettig i det spillet her, eller har kommet deg veldig, veldig høyt i mange leveler, så ta, eller hva blir det? Nivået kanskje? Arena? Hvis du kommer høyt i arenaen, så ta gjerne arenaen som er. Så ta gjerne og skriv et tips og sånt til meg i kommentarfeltet. Det blir jeg i alle fall stort anhjemme for. Ok, som plass, ok, han er ekkel. Han plasser ut lakeia og ok, han der, han er ekkel. Jeg hater denne ballongen der. Valkyrie og en kjempeballong, pluss denne tønnen. Å herregud, allerede på 700. Nei, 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 uff, uff, uff. Dette gikk ikke bra, dette var ikke en bra start. Dette var altså absolutt ikke en bra start. Ok, i hvert fall vi får tatt ut dem der, ganske greit. Jeg prøver bare å slenge på barbaren rett oppe her nå, bare for å prøve å komme litt progress her. Skal vi se, setter vi pilene for å ta lakeierne. Og han setter å ta ut barbaren, det går helt fint. Jeg skal bare fylle opp litt mer eliksir, så jeg får til å komme i gang. Men jeg har nesten 600 liv igjen på dette tårnet mitt, og jeg har tatt, og han har 1200 nesten. Ok, så det her kan bli spennende. Jeg prøver å plassere ut en kjempe. Faktisk så tar jeg og prøver ut heks i det kortet her. Åh, han er ekkel. Han her er ekkel, ass. Jeg er ikke glad i personen her. Han her er en ekkel person. Jeg hater denne kjempelongen, og den fokuserer på en annen bye-bye til tårnet der. Det der, og vet du, jeg hater denne ballongen der, altså, jeg hater den så mye. Nå tok jeg han ikke. Ok, vi prøver å kjøre på, sette en heks, for å se om det går. Skal vi se om vi klarer å ta ut Valkyrien. Det kan kanskje være det, plasser jeg bare ut spinnissa, og så får jeg komme bak kjempen til å ta ut det her tårnet. Det ser ut som det fungerer helt fint, det gjør det absolutt akkurat nå, det fungerer kjempebra. Jeg venter litt annet, de har så lite åpne, så det er ikke noe vits for meg å begynne å kjøre ut og prøve å ta ut noen flere folk. Prøv å sette en dragunge bare for å få de lakeene kjempeenkelt ut. Skal vi se, det er vel sikkert to eller litt, ja. To, ok, ja. Det fungerer, det fungerer, det fungerer. 6 sekunder igjen, dobbelt eliksir. Det er supert. Skal vi se, nå plasserer han ut en valkyrie. Han er ekkel, vet du. Han er ekkel. Han er ekkel, vet du. Han her er ekkel. Æsj, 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 æsj. For han er ikke dype. Ah, det er litt sånn trist, for jeg har ikke det kortet der selv, eller? Det er sikkert et superbra kort, men problemet er at jeg har ikke det, og det er ikke noe artig, vet du. Det er ikke noe artig å spille mot noen som er bedre kort enn deg. Det er ikke det, vet du. Jeg har sikkert kommet til å bruke det kortet der hvis jeg hadde det. Det som han her kunne gjort, er å passe ut Valkyrie foran den kjempen her, for han vet jo selvfølgelig at jeg kommer til å passe ut den sånn der. Der kom han, vet du, der kom han. Kanskje han ikke har nok eliksir, jeg vet ikke. Men vi kjører på, skal vi se, vi har så lite, vi må bare, ei fy sør nå. Steke noe tårnet her ned, altså tårnet våre. Ja, ok, det gikk fint. Det gikk faktisk fint, helt greit nå. Nå må jeg bare prøve å kjøre på med et eller annet, for jeg har slitt HP. Jeg må bare prøve her nå. Jeg må prøve. Han er nesten en bombemann. Han er ekkel. Han er ekkel. Skal vi se. Tror ikke en heks der klarer det, eller vet du? Tror ikke. Skal vi se. De der er i hvert fall ekkel, de der. De tar ut, så nå er jeg død. Nå er jeg død. Åh, 200. Åh, der er jeg død. Der er det. For en ekkel type. For en ekkel type. Det eneste han her vant på var på grunn av det dumme ballonget, det kortet som jeg selvfølgelig ikke har, og det var det han vant på. Ok, vi bare rykker nedover. Kanskje vi kommer til Arena 2 snart også. Vi tar en ny match, vi tar oss og gjør det. Jeg har lyst til å komme til Arena 4, jeg har lyst til det. Men da må jeg vinne en del matcher også, jeg må det. Men jeg tenker vi skal ta noen to-tre matcher, og så ser vi hvordan det går, og så fortsetter vi i en ny episode. Ok, fight, supert, yes, vi kjører på Giants, Barbara, Spinnissa og Lakeira. Jeg liker veldig godt å attacke på høyre siden.
Jeg vet egentlig ikke hvorfor, men jeg bare liker det. Han satt en sur Tesla. Ok, jeg har faktisk ikke så godt kunnskap, eller har ikke mye kunnskap til den der skyldteslaen, så jeg vet ikke helt hva han gjør, eller hva fordelene, eller hva ulempene, eller hvordan jeg counterer den ganske lett. Han setter ut Barbara, han setter ut Lakea bare for å ta han ut. Skal vi se, han setter noen spydnissa og heksa bak der. Skulle ha, oh, ok, jeg setter Hogwarts da. Oh, ok. Nå får han speedet litt bare nevnt. Ok, Teslaen går ut, setter dragunge. Ok, det var veldig dumt. Ok, eller kanskje ikke. Nei, og så heksa her. Heksa dealer med den der horden der. På den der eleksien, eller hva enn hun tar, eller whatsoever, jeg vet ikke. Skal vi se, nå tror jeg vi skal faktisk klare å få ut tårnet også. Skal vi se, gi bare en til. Kom igjen, kompis, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ja, akkurat ikke. Akkurat ikke. Jeg tror faktisk vi har muligheten til å klare å bruke pilene på det her, men jeg tror vi ikke skal ta oss gjøre det. Jeg tror vi heller skal ta og fokusere litt på den andre siden nå, bare for å se hvordan det blir. Grunnen hvorfor jeg plasserer kjempen helt nederst er på grunn av at den tar jo litt tid å gå litt oppover, ikke sant? Og da får jeg mer eliksir før den har kommet på andre siden, og da må jeg pace ut med masse, masse eliksir, så derfor sparer jeg veldig mye eliksir på der. Sett du Barbara her nå, sett du Lakea og Spydnissa bak der, helt til det kort. Skal vi se om de gjør jobben sin, de gjør den, for at Giant Min, det går jo egentlig sett bare som en sånn svær vegg bortover, bare for å, altså det er den bak egentlig som skal gjøre skade, ikke Giant'en. Skal vi se, få ta det tårnet der, åh, 40, tuller du meg, tuller du, åh, det er så trist, det er så trist. Ok, men i alle fall, vi har teket på den her nå, jeg tror jeg kan trygt si at vi vinner hvis den ikke kommer med noe superkort her. Så allerede nå, jeg har så godt overtaket på han at det her tror jeg skal gå ganske, ganske fint. Skal vi se her nå, den er sånn sikker å ta, jeg har ikke en sjanse, jeg vet ikke en sjanse. Plasser i kjempen her nå, nå skal jeg ta så veldig dekkere måtene. Ok, herregud, nå kjører han på, vet du, han kjører på, han kjører Tesla også. Den tar Giant Mint ut super lett, det var et dårlig trekk av han. Men nå vinner jeg det, vet du, nå vinner jeg, og der, vet du, supert. Veldig, veldig, veldig bra, veldig, veldig, veldig bra. Skal vi se, supert, 30 trofea. Skal vi se hvor mange har vi nå, vi har 980. Skal vi se om vi klarer å komme oss til 1000 i alle fall før vi tar og avslutter episoden og starter på den igjen. Vi prøver den her, Nishamiha, Nishamiha, Maha, Maha, Jamaha. Ok, vi har minnesen her, ok, da hermet jeg det, bare for å være litt som moroklump. Ok, kjører på med kjempe, vi tar og gjør det basicet. Han setter ut, ok, et lite spawnedekk. Det kan fungere ganske fint. Passer til Lakea, kanskje ikke var mitt smarteste valg heller, men jeg tror det skal fungere. Skal vi se nå, 6, 7, 8. Jeg passer ut Barbara her, Barbara her, og pilene her nå. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen, ta med, ta med, ta med. Supert. Så kjører jeg på med Spydnissa bak, bare for å ta og støtte dem. Ok, han setter ut en, han tar ut fremme ball. Det skadet egentlig Barbara ganske masse. De tar så lite opp, altså, de har det. Men i alle fall, vi tok ned tårnet. Sånn, smukk, enkelt og greit. Det var ned. Så vi ligger godt an der. Vi ligger veldig, veldig godt an der. Spydnissaen gjør litt skade. Det var veldig, veldig lite, ja. Det var veldig, veldig lite. Så absolutt. De spydnissaen på hans lag, eller på hans dekk, tar litt og litt damage fra meg. Det er det som er litt sånn irriterende. Men nå skal jeg prøve å se på her nå. Skal plassere kjempen ut her nå. Ikke helt bakerst. For nå skal jeg, ok, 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 nå kan ikke jeg gjøre noe mer, vet du, nå kan ikke jeg gjøre noe mer, nå må jeg tenke strategisk gjennom på hva som er lurt. Pass ut Lakea og Dragunga, nå må jeg vente den her kommer, den tror jeg skal klare akkurat før den kommer også. Ah, det kan være at det var et veldig dumt kort, det trekk, det kan være det, skal vi se her nå, det kan være at min går ned nå, neida, neida, det går fint, det går fint, det går fint. Ah, supert, supert, og så, ok, ja, greit, det er greit. Den er greia, nå må vi bare hjelpe deg her, nå må vi ta ut det der fellene, det der skjelettet her, horden. Og vi har 48 på den der, det er ikke mye, det er veldig, veldig lite. Ja, precis, jeg tykker det også et, ikke masse. Ikke masse, ok. Skal vi se, nå må jeg i alle fall prøve her nå. Vi skal sette det kjempe her nå, plasser den bare på brua, for nå skal jeg i alle fall prøve å gjøre noe smart. Passer ut Barbara her, ok, det går fint. Tar vi en heks her, og så, kom igjen nå, bebe, kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da, vekk dit her, kom igjen da. Der, dragongen der, ok, den var litt lekker, den var veldig, veldig lekker. Den var ikke fin i hele tatt, plasser ut spyd der nå, skal vi se nå, vi har ikke noe sterk kort, der kom den. Heksa, ta dem der, heksa må ta seg av dem, supert, og nå, kom igjen nå. Nei, ikke sett ut en kanon der, Jesus Christ, ok.
Vi må prøve. Vi må bare attacke. Vi må bare kjøre på. Skal vi se, bare, Giant min går ganske fort ned også, bare kunne bevare han der. Men heksa hjelper veldig masse på han. Skal vi se, flasse ut på barbara der, og spinne seg rett bak, så han får hjelpe barbara han. Heksa er fortsatt i livet, det er faktisk ganske kult. Det er ganske bra. Det blir overtime. Ok, søndag med deg. Eller over tid, som vi kan si på norsk. Og det er dere der. Ah, jeg hater han der, han er, har så mye triks på lager. Her er som er så triks på lager. Ok, kanonen, den må ut. Kanonen, den kan ikke være her. Jeg har ingenting til å støtte meg. Jeg må bare passe ut barbaraen. Jeg må prøve å passe ut lakeraen. Skal vi se her om den får tann ut. Jeg har ikke lyst på at det skal bli uavgjort, ass. Det her har jeg ikke lyst på. Jeg har lyst til at jeg skal vinne her. Det er 30 sekunder igjen. Ah, 1 nok 10. Ikke bruke bare med den. Kom igjen nå. Stå opp. Spinn oss sammen, gå bak. Kom igjen. Ah, han nekker også med den der kanonen sin. Skitkanon. Jeg liker kanonen der. Ok, men nå må vi kjøre på. Kom igjen. Nei. Kom igjen nå. 100. Kom igjen. Nei, det er så... Åh, jeg kom på plass under kanonen der. Herregud. Så ble du avgjort bare på det der. Åh, irriterende altså. Det der var irriterende. Ok, siste matchen. Jeg skal klare å vinne her. Nå har jeg innsikt igjen. Jeg skal klare å vinne siste matchen her nå. Det der var superirriterende og nervepinende. Ok, skal vi se nå. Greit, ok. Starter med helt fine kort. Supert. Han har fått til level 4. Han her, fyren, tror jeg kan det. Sånn, jeg tror jeg har mye sleipekort. Tror jeg, siden han er så høyt opp i så... Han har ikke opplevd kortstånden sin så veldig masse. Derfor han er bare level 4. Men ok, vi prøver på. Kan være at den her er en skikkelig sleiping, ass. Det tror jeg, så absolutt. Skal vi se her nå. Sånn, og så plasser du heksa bak der. Plasser du musketer. Ok, det var egentlig ganske smart sjekk av han. Det skal han få ha for. Det var ganske smart. Skal vi se her nå. Pace out med så masse elixir. Jeg tror ikke det er bra at jeg pace ut med så masse elixir. Det tok ingen verdens ting fra han der, heller. Det der var jo egentlig nesten litt flaut. Bare slutt spinnelser, for å se hva de gjør. For å se om hva slags skade de gjør på han. Og der, supert. Ok. Vi må bare vente litt her. Han passer ut en gigant helt bakst der. Han her, vet du, han her er en smarting. Han her er en skikkelig gluping, vet du. Ok, nå har jeg så utrolig dårlig kort her, så jeg kan ikke gjøre så veldig masse. Jeg skal prøve i hvert fall å bruke litt Air Force, skulle du si, på han. Og mens den der kommer nå, skal vi se, han får bare gjøre det. Og mens han kommer, så passer jeg den skrettet med. Bare, ok, det var akkurat det. Det blir litt vanskelig, vet du. Den heksa der tok jo seriøst barbaran og skrettarmen. Så det var jo egentlig ganske nedtur. Han tar sikkert garantert ut den der dragen nå. Det gjør han, vet du. Det gjør han. Pass ut spydene av det her. Her tror jeg faktisk kan bli uavgjort også, for det her tror jeg kan bli veldig, veldig spennende. Skal vi se, får du... Ok, du får ikke så mye skade på den her, altså. Du får ikke det. Det er litt trist at du ikke gjør det, altså. Det er litt trist. Men, nå har han spånerdekket sitt der. Da prøver jeg å kjøpe på andre siden. Ok, nå må jeg bare gjøre noe som er skikkelig smart. Nå må jeg bare være ekkel mot den og ta mine ekkleste kort. Dobbel elixir, han kjører på med det samme som meg. Jeg skal prøve å... Ok, han har faktisk en prins også. Her har jeg prins. Bruker pilene sine. Ok, og bombe. Nå måtte jeg kom igjen nå. Ta ut den der bombefyren, jeg hater den der. Det er vet du, sånn. Kom igjen nå, kjør på. Come on, han har ikke en sjans. Det er vet du, supert. Kjør på med en kjempetesh. Kom igjen nå. Nå har jeg adrenalin kicka inn. Kom igjen nå. Har ikke en sjans, eliminert. Wow. Seriøst, det der var bare helt konge, det dekket der. Den siste puljen der, det var... det var on point, ass. Det der var bare konge. Ok, vet du, skal vi ta en siste match, eller skal vi ta oss og gjøre det? Så nå kan jeg snart åpne kronerskista mi. Jeg mangler to kroner til. Så, ok, vi kjører på. Ok, vet du, jeg spiller jo bare mot sånne kinesiske folk, jo. Herre Jesus, jeg føler at jeg spiller mot hver eneste gang. Sikkert bare den som spiller også nå. Ok, skal vi se, den er full, super, vi plasser den kjempe nederst. Nå er jeg så hypet og så giret på å vinne, så dere aner ikke. Oi, tuller du med meg, der kom jeg, supert. Herregud, jeg hater den der.
Ok, han satt ut en liten skrettent armé der. Den går egentlig helt fint. Vi skal prøve å støtte opp med noen spynisser. Vi kjører opp med litt backup fra Barbara. Og en veldig, veldig fin kombinasjon av min dragunge. Pass om Valkyria, det var veldig, veldig bra kort av en. Det var et superbra kort. Han skal ha for den også, han skal ha for den. Pekka nå, ta ut den der, men jeg har ingen kort og ingen spillere igjen. Bare på at den gjorde det der. Så absolutt ikke. Ok, skal vi se, vi kjører på. Han har den der stygge musketeren sin. Jeg liker ikke musketeren, altså. Ok, der, ok, nå må jeg gjøre noe. Nei. Ikke bra. Splash. Bush. Get away. Jeg plasser ut en dragunge der også. Vi i alle fall får tatt litt rann i, tror jeg, kanskje? Nei, ikke det. Plasser ut spynnelsen her, for å se hvordan det går. Og barbaren, for å se om de tar ut dragungen i stedet for ridderen, vær snill. Ok, nå går det veldig sakte, siden de ikke tar dragungen. Men den var tatt ut nå. Og nå kan vi pushe på. Vi har, ok, nei, men jeg har slitt liv igjen, det er ikke noe vits. Vi må bare vente. Vi må bare få tatt ut den pekken der. Så der ja, supert. Og så får vi bare vente. Og så får vi bare vente, vet du. Musketeren skal ikke få lov til å vandre fritt, for da er jeg så å si ille ut. Skal vi se. Den går fin, kompis. Jeg gjør det samme på andre siden. Da får du plasser ut en valkyrie der. Vær så god, plasser ut valkyrien. Kom igjen. Ja, der ja. Der gjorde du, vet du. Det er bra du hører på meg, kompis. Kanskje jeg kjenner spillet her litt for godt. Jeg vet ikke. I don't know. Men vi har... Har vi seriøst så lite liv igjen? Så lite liv på slottet? Nei, på... Ok, vi har det tilvis. Ting har gått litt fortere enn jeg trodde. Nå er det litt ekkelt da, for nå plasser jeg faktisk ut spawnvekket sitt der, og nå blir det bare enda mer vanskelig for meg å klare å ta ut her. Vi plasser ut barbaren, heksa bak, og så spyrnissa. Veldig, veldig fin kombinasjon. Skal vi se om nå må jeg få ut pilene mine, bare for å ta ut dem der. Der ja, oi, der tatt den masse på. Giganten min har faktisk overraskende mye håp igjen, eller mye liv igjen, det er bra, nå går den ned, tårnet går ned. 10, åh, supert, plasser ut enda en, nå vet du, nå, jeg kjører på, vet du, nå er pushet. Nå pusher vi. 3, 2, 1, og ja da, seieren er vår, men vi mangler 1 krone for at du skal få dere 1 kroner siste. Og det irriterer meg litt, ja. Men yes, vi får sikkert det å åpne den i neste episode. Samtidig tusen takk for å stå på sånn her av Clash Royale. Jeg synes det er kjempeartig å spille Clash Royale, så vær sikker på å legge en like hvis du ønsker mer. Ta gjerne å kommentere, og ta gjerne å kommentere tips hvis du ønsker det. Så har det vært kjempekult om du kunne legge en abonnent, eller om du kunne klikke på abonner-knappen, helt tatt egentlig, hvis du likte videoen, eller hvis du har lyst til å se mer av meg, i alle fall. Synes det er veldig kjempekult hvis du tar også og gjør det. Så får du ha en riktig fin dag videre, så takk skal vi ha med en ny video. Ok, ha det bra.